Melissa finally having some fun. Hey, girl. Yeah. So good to see Alyssa feeling good. You've been so sad quiet all day. What the hell? Kommer det ta et par dager til, tre dager til kanskje? Håper jeg at det ikke er, ja. Så kommer jeg tilbake til seg selv igjen. Vanligvis så sitter hun og synger og er så glad. Fy faen, og nå har hun ringt meg fire ganger, sendt meg tre meldinger. Hvorfor svarer hun ikke på telefon? Jeg sendte en melding i går om at jeg vil ikke ha noe mer kontakt med deg i det hele tatt. Så er det noen krise, så kan du ringe farmor og høre om det. Eller hvis ikke, så leverer du Alex til kott. Og så tar jeg hånden med resten. Men ja, ja. Enten er det sverre for å gi meg skyldebøtte. Eller så er det, åh, sorry. Det er jeg ikke interessert i å høre noe, men jeg må... Ja, jeg må sende en halv melding til, da. Fordi jeg dukker opp her. Så, ja. Jeg får fiskene nå å spise. Det er alt det andre greiene, ja, alt det greiene jeg har tålt, det er en ting. Men faen, kidnapping og extortion, da går kanskje litt mer enn det jeg klarer å tåle. Eller bør tåle. Den stakkars lille faens jente. Fy faen, jeg hater henne for inn i helvete nå. Ja, jeg får se hva hun har sendt, og så en liten oppdatering etterpå. Tobias er med gutta på internetshoppet. Ja. Yeah.